er bare til å legge seg. Min pappa har lovet meg at jeg skal få en present når jeg konfirmerer meg. For det er det største som hendt meg. Vi har talat om moppe som jeg kan trimma. Vi har talat om biler varenda timma. Alt som pappa tycker er bra, men inte det jeg helst vil ha. Jeg vil ha en sykt, altså jeg vil ha en sykt når jeg konfirmerer meg. Jag vore en syn, om jag vore en syn.